suttet og kuttet i partiet i de fenderskonstellasjonene, så har vi opplevd at vi har tatt ting som ikke er visst helt konsekvensen av, tatt ut av budsjettet. Dette er en bedre måte, da har vi en liste mer å plukke av, vi ser hvordan rådmannen har prioritert. Jeg synes det var innmari bra opplegg som vi gjerne kan fortsette med. Takk for det. Vær så god, Hilde Kristin Varås, Høyre. Ordfører, ja, jeg vil egentlig støtte opp om det som Jorde Nakken sa, og jeg blir litt forundret når da Ekanger sier at det, dersom rådmannen hadde fått lov til å legge fram et budsjett med eiendomsskatt, så ville hun ha hentet fram sine maksimalt beste løsninger. Jeg håper jo virkelig at rådmannen har gjort det selv om hun ble pålagt å legge fram et budsjett uten eiendomsskatt. Og vi har nå mye bedre oversikt over hva rådmannen ikke har klart å finne penger til. Og vi kan prioritere enklere enn at vi må sitte og lete etter hva skal vi kutte ut i budsjettprosessen. Svareplikk i hver Ekanger, Arbeiderpartiet. Ordfører, jeg mener selvsagt ikke at rådmannen skulle pålegges å legge fram et budsjett med eiendomsskatt. Jeg mener at rådmannen ikke skulle fått noe forbud mot noe som helst. Takk for det. Da har klokka akkurat passert 12. Det er ingen som står på tallelista. Jeg vet ikke om jeg skal tolke det som at dere er klare til å gå til votering, men kanskje heller at dere er klare til å gå til lunsj. Står det mat og venter på oss nå? Ja, det gjør det. Da foreslår jeg at vi tar 40 minutters lunsjpause og samles igjen her inne 12:45. Og det ser ut som det er tilslutningstil, så da bestemmer vi det.